Herzlich willkommen zum Quellenskonzert 100 Jahre Studentensymphonieorchester.
Med oss har vi selvfølgelig orkestret. Vi har vår eminente dirigent Gavin David Lee. Og mitt navn Claudia Bittke, og jeg kveldens konferensier. Før vi kommer til alt annet, så har jeg tre beskjeder å gi. Rent praktisk først. Ha det gøy, men ha det ikke for gøy med tanke på smittevern. Husk å holde avstand, og husk alle andre regler som gjelder med tanke på det. Det andre hvis det skulle oppstå en krise som vi selvfølgelig ikke håper, så det tre nødutganger her. En som bak Gavin der, en der, og den tredje der. Okay. Og tredje beskjed, hvis dere tørste, eller blir tørste underveis, så det mulig å bestille øl. Det gjør man ikke ved å gå i en bar eller noe sånt, men bare ved å bli på plassen. Og det står foran dere på de bordene akkurat hvordan man gjør det med Vips og så videre. Okay? Da ønsker jeg alle sammen riktig god fornøyelse. Det som vi akkurat har hørt, det var Eivind Grovens Jallaljot. Og det et veldig bra stykke å begynne en konsert med. Det har som folk gjort mange, mange ganger, spesielt når vi var på turné. Da vi dro til Tyskland i 2004, var vårt første stykke. Jallaljot. Da vi dro til USA i 2010, var vårt første stykke. Jallaljot. Og Jett var som vårt første stykke i 2014, da vi dro til Italia. Ja, ok. Det stykket her ble skrevet også til en bursdagsfeiring til byen Oslo, som ble 900 år gammel i 1950. Og han, Eivind Groven, han var egentlig ikke for å begynne med klassisk komponist. Han hadde folkemusikkbakgrunn. Han spilte hardingfele, og han har ikke hørt et symfoniorkester før han ble 22 år gammel. Så hvis det noen her som 21 eller noe sånt, og hører for første gang som folk, det finnes fortsatt muligheter å bli komponist. Og ja, det sånn. Det aldri for sent. Og det heller ikke for sent å ha sin første konferansiering for et symfoniorkester med 43. Eivind Groven, altså, han hadde ikke en veldig klassisk bakgrunn, og man hører det også, eller har hørt det her også i musikken. Hvis dere kanskje har lyttet til rytmen, så lyder den kanskje kjent, fordi det en ganger. Og ellers så hører man også at tonaliteten ikke helt sånn dyrmål, helt entydig, og det kommer altså også fra folkemusikken. Dette var Jallaljot. Vi skal litt videre, og vi skal til et stykke av Georges Bizet, som heter Farandol, og fra hans andre Alessien-suite, det siste stykket. Alessien, det egentlig et teaterstykke, som Bizet da har skrevet musikk til. Og det teaterstykket det ble skrevet av en forfatter som heter Alphonse Daudet. Og Alphonse Daudet hadde en venn, Frederik Mistral, som hadde en nevø som tok livet av seg, selvmord. Tragisk kjærlighetshistorie, han hadde vært forelsket i en jente. Den jenten utro, og nevøen dreper seg. Og denne Frederik Mistral forteller altså den historien om nevøen sin til Alphonse Daudet. Han skriver en novelle. Skriver den novellen om til et teaterstykke, og Bizet skriver så musikk til det stykket. Det hele oppføres i 1872, og det heter La Lusienne, fordi det spiller i Arles, i den sydfransysiske byen. Og hun jenten fra Arles, altså La Lusienne, hun dukker faktisk aldri opp i det teaterstykket. Det dreier seg mest om denne gutten som forelsket, og som finner ut rett foran bryllupet at jenten har vært utro. Og hva gjør han i sin fortvilelse? Jo, han hopper fra en balkong og tar livet av seg. Det stykket der ble ingen suksess. 21 oppsetninger, eller 21 framføringer, og så var det over. Og Georges Bizet, tror jeg, må ha vært litt skuffet over det hele. Nå har han komponert så fin musikk, og så videre, og han likte kanskje tematikken. I hvert fall 2-3 år senere, så skriver han et nytt verk, og dette Carmen. Ah, og Carmen, da vi tilbake til en sjalu mann og en kvinne som utro. Det i den situasjonen Carmen, da, altså som forfører litt flere menn. Og til syvende og sist så dreper Don José Carmen for dette. Ja? Altså da tar det en litt annerledes slutt. Var Carmen en suksess for å begynne med? Nei, det heller ikke. Kritikerne mente at det var ikke veldig fint at kvinnen var forførerisk. Ja, en kvinne skal være dydefull, og de var altså ikke så veldig begeistret for det. Men
til syvende og sidst så blev det en af verdens mest spilte opera. Vi skal lidt tilbage til Lalles igen. Vi har altså et teaterstykke med musik, og den musikken bruges igen, for den musikken er fin. Den lages i to suiter, og dette er altså sidste stykke af den andre suiten. Farandol er egentlig en dans, en folkedans fra Sydfrankrig, og den danses i en lang, lang kæde, og den spilles af en fløjte og en tromme. Og når dere hører den musikken her, så kommer dere til at høre den farandolen også spilt af fløjten. Men før vi kommer til farandolmusikken, så har vi en marsch i begyndelsen af stykket. Og denne marschen, den er faktisk ganske gammel. Den blev allerede brugt af Lully, ved kongen, hoffet til Louis XIV, altså barokmusik, tænk store perukker, tænk fasai og så videre. Og han har altså recyclet denne marschen, før vi kommer til den farandolmusikken. Så jeg ønsker rigtig god fornøjelse med Farandol af Georges Bizet. Thank you.
Når vi forsamlet her I kveld for å feire Sumfolk, da det en veldig god anledning for å se litt tilbake hvordan det hele egentlig begynte for 110 år siden. I høst 1910, da åpnes det Norges tekniske høyskole på Gløshaugen, og egentlig med en gang så kommer studentene på at vi må ha noe å finne på I fritiden, og man grunnlegger altså samfunnet 24. september 1910. Hva som skjer med tanke på musikk I de første ukene, det vet vi ikke 100% nøyaktig, fordi I den tid så tok seg ingen bryet å skrive ting ned. De skulle bare spille litt, de skulle ha det gøy. Så det som vi vet om de første ukene, det vet vi faktisk fordi folk har skrevet det ned 10 år senere, med alt det som kommer med, husker jeg det rett, og så videre. Vi vet at det fanns en gjeng unge menn, kanskje 5, kanskje 7 stykker, som bestemte seg altså for å spille musikk. Og som alle som på gutterom, så drømte de selvfølgelig om å starte symfoniorkester. Nei, jeg tuller, de drømte ikke om symfoniorkester. De skulle bare starte et band, et orkester. De skulle spille litt musikk og ha det gøy. Hva vet vi om de første tingene de spilte? Altså, vi vet hva som skjer I vår semester 1911. Da det nemlig en av dem som heter Forsyttene, som også har lyst til å spille teater. Ja? Og det jo en veldig god sak, fordi man kan starte teatergruppe, studenter, samfunnets interne teater I tillegg, og så kan han være med I begge gjenger, og man kan bruke de musikerne for å spille musikk mellom de forskjellige aktene I teaterstykkene. Så det de spiller Jomfruen og På hybelen. Og de spiller ikke bare her på huset, de drar faktisk på Norges turné og spiller på Steinkjær, Kristiansand og I Ålesund. Ja, altså gjennom halve Norge sånn omtrent. Og det må ha vært litt av en suksess og litt god stemning, fordi han, Sytnes, han hadde jo bestemt seg for å være med I begge, så det betyr at han spiller første fiolin, han dirigerer, pluss han har 2 bærende kvinneroller I disse stykkene der. Så han sitter I pausene der, eller mellom aktene der, I kvinneklær, med sminke på og spiller fiolin. Så sånn sett, dere som spiller fiolin I dag, eller som spiller instrumenter, dere vet ikke hvor lett dere det har sammenligning med Sytnes og alle de andre karene I den gamle tida. Ja, vi skal videre til neste stykke, og teatermusikk eller scenemusikk egentlig også et godt stikkord til dette. Vi skal til Polovica Danser av Alexander Borodin, som fra et opera som heter For prins Igor. Og Borodin, han har aldri skrevet det hele her ferdig. Han dør I 1887, da det halvferdig. Så det to andre russiske komponister, Rimsky-Korsakov og Glazunov, som skriver det sånn halvveis ferdig, I hvert fall brukbart ferdig, slik at det kan fremføres I 1890. Det hele basert på et gammelt russisk epos, eller kvart, om prins Igor. Og denne prins Igor, det var altså en russisk fyrste som drog på hertog I 1185. Og det hertoget, det var ganske mislykket. Det som skjer at han ble tatt til fange av et nomadestamme, turkisk nomadestamme, som heter For Polovica. Og hva som skjer når han blitt tatt til fange, det beskrives altså I den operan. Denne karen til Polovicene, Konchak, han ganske imponert av prins Igor, og synes egentlig det litt synd at de må være fine. Så han sier til Igor, vet du hva, du en flott mann, hvis du lover at du ikke kommer til å angripe meg igjen, så kan du få dra. Og da sier prins Igor, nei, du vet du hva, jeg kan ikke love dette, det ville være å lyve. Ja, så da denne Konchak enda mer imponert. De koser seg den kvelden, de lytter til å se på dans, det det som dere kommer til å høre. Og til syvende og sist så kan prins Igor flykte, og han kommer da altså trygt hjem, og operan får et lykkelig slutt. God fornøyelse.
Skal jeg fortelle dere en liten hemmelighet? Ja? Ok. Vi som folk fortsatt veldig glad i å kle oss ut. Og noen av mine beste minner henger sammen med slike konserter hvor man gjør litt sånne morsomme ting. Jeg har her en hatt som vi har brukt. Eller jeg har brukt under en cirkuskonsert. Denne her fra Copeland Rodeo. Det sånn skikkelig cowboymusikk. Ja. Og så det en hatt til som jeg enda ikke har fått bruk for. Jeg håper at dette kan endre seg i løpet av kvelden. Ja, for jeg kjøpte den sånn slags backup-løsning til den cowboyhatten, og jeg innså egentlig at den ikke var 100% cowboy. Den var litt mer sånn, argentinsk. Altså ikke sånn amerikansk cowboy, kanskje det med argentinsk cowboy. Så jeg var for å tenke litt om hvordan jeg kan få bruke den i kveld. I hvert fall jeg ikke den eneste. Jeg husker også en veldig fin opplevelse fra Økonomi. Da spilte vi promenadekonsert i Dødens Dal. Og da spiller vi vanligvis sånn stor filmmusikk. Så vi spilte den musikken til de gamle Batman-filmene, altså Danny Elfman. Ja, sånn stor skumme musikk. Og vi ferdig med de siste tonene til Batman, og Gavin begynner å åpne skjorta og har under denne hvite dirigentskjorta et Batman-kostyme med sånne store muskelbunter. Ja, og så vi i orkestret, vi bare gjesper og smilte. Ja, og så snur Gavin seg til alle i publikum, og da var det hele teltet i Dødens Dal som så det og smilte. Så det var veldig, veldig fint. Nå har vi fortsatt ikke funnet en løsning, hvordan jeg kan forbruke denne hatten her i kveld. Har dere litt argentinsk musikk, kanskje, Gavin? Ja, litt sånn Piazzolla eller noe sånt? Ja, Danzon, kanskje? Ja, altså vi har et stykke som heter for Danzon nummer 2. Det er ikke 100% argentinsk, men det er veldig i den retningen der, fordi den er skrevet av en meksikansk komponist som heter for Arturo Márquez, og det er faktisk en høyt levende komponist, som skrev dette stykket her i 1997. Og Danzón, det er egentlig nasjonaldansen til Cuba, og det er en sånn pardans, ganske rolig, sånn sensuelt, med ganske mye kroppsbevegelse og kroppskontakt, ikke minst. Så den har fått etter hvert litt av verdrykte. Og denne danseren her, den ble ganske kjent rundt omkring i hele verden, fordi den ble spilt av Gustavo Dudamel, som en venezolansk dirigent med sånn stor krøllet hår, som dirigerer ungdomsorkestret til El Sistema i Venezuela, altså et sånt orkester hvor man hjelper barn fra fattige strøk til å spille musikk. Og de ble altså ganske store og internasjonalt kjente og dro på masse turnéer. Og et av disse latinamerikanske stykkene som de spilte var altså denne danseren som vi kommer til å høre nå. Thank you.
Thank you.
Vi nesten ved veis ende, men vi har et stykke til, og vi skal avslutte med stil. Det stykket som vi nå skal høre, det ble tatt opp i Symfoks repertoire i 1948-1949, og det var for orkestret en veldig vanskelig tid. Av forskjellige årsaker så hadde man mistet veldig mange medlemmer, og man var ned i en besetning på 4-5 personer. Ja? Altså tenk det i dag, når vi ser 90 eller hvor mange det er på scenen i dag, 1948-1949, så var det 4-5. Og stemning blir utover høsten bare verre og verre. Folk er lei seg, og folk ser ingen fremtid. Og til syvende og sist så beslutter de å legge Symfog ned. Men vi har et orkester i dag, og den historien er ikke slutt der. Fordi det som skjer er at det finnes en person, Arne Askeland, som sier seg, nei, vet du hva, vi må prøve noe til for å få flere medlemmer og for å få dette orkestret til å fungere. Og han har en idé. Han drar til katedralskolen her i byen. For katedralskolen har et skoleorkester. De er riktig nå ikke studenter, de er litt yngre. Men de er forholdsvis mange. De er ganske flinke, og de har også en dyktig dirigent som heter for Per Dreyer, som er egentlig kjemistudent. Så han går til katedralskolen og spør dem, har dere lyst til å være med i Studentersamfunnets orkester? Dere får også alle rettigheter som er på en måte med på dette med å være med på Studentersamfunnet. Ja, hvordan det er med tenåringer, hvis du spør dem, har dere lyst til å henge med studentene? De sier antageligvis ja, så de sa ja. Og plutselig var orkestret, bestod orkestret ikke av 4-5 personer, plutselig bestod det av 25 personer igjen. Aha, nå begynner vi å snakke. Og blant disse elevene som kom fra katedralskolen, så var det også en 12-åring som var førstefiolinist, som var ganske begavet. Ja, så de fikk han spille solo. Og hvordan gikk det hele her? Jo, det gikk ganske fint, fordi denne 12-åring som spiller den kvelden, det er ingen andre enn Arve Tellefsen. Så den konserten blir en stor suksess. De trenger faktisk å spille flere konserter frem til sommeren. Symfog, eller Studentersamfunnsorkester, blir ikke lagt ned. Det får en fremtid. Og han Per Dreyer, som var denne unge kjemistudenten som dirigerte, han har faktisk også en helt utrolig karriere, fordi han, jo, han studerer ved NTH, men han blir etter hvert dirigent. Og ikke bare her lokalt i Trondheim, men internasjonalt. Så han dirigerer i Aarhus, han dirigerer London Symphony Orchestra, han dirigerer Oslo Philharmonien. Altså sånn sett, happy end på alle ender på alle sider. Og hvilket stykke er det nå vi skal spille, som orkestret tok opp i repertoaret den gang? Jo, det er Elgars Pomp and Circumstance. Riktig nok så spilte de den gang antageligvis bare trio-delen, altså den delen som man kjenner som Land of Hope and Glory. Hvis dere har noen ganger sett Last Night of the Proms og sånn, så synges det. Der Land of Hope and Glory, Mother of the Free og så videre. Men altså, vi skal spille hele i kveld, eller forhøre i kveld. Og det stykket, det ble i utgangspunktet skrevet i 1901 av Elgar, som den første av 6 marsjer. Det er kanskje det mest kjente, hvis man snakker om Pomp and Circumstance, så snakker vi egentlig alltid om nummer 1. Og det stykket ble den gang dedikert til en venn av Elgar, og venn av andre musikere. Han het for Rodewald. Han var egentlig kjøpmann, men han var også amatørmusiker. Så han spilte fiolin, han spilte bass, han dirigerte litt. Og han var altså med på å få Liverpool Orchestra Society til å bli et bra semiprofessionelt orkester. Og så sånn sett så tenker jeg at det stykket passer veldig, veldig fint, fordi det får oss til å huske at noe som symfog, det eksisterer bare fordi det finnes ildsjeler som legger masse energi og tro i orkestret. Tja, og så ønsker jeg dere en riktig god fornøyelse, en riktig fin kveld videre. Jeg sier tusen takk for meg, og nytt musikken. Thank you.
Musik.